Velkommen til Hans Nielsen Hauge grunnskole i Follo. Vi holder til her på Kolbotn skole, låner lokaler her. Og nå skal dere få lov å være med inn og se hvordan det ser ut. Herlig. Og nå er det onsdag ettermiddag, og i morgen så er den store dagen. I morgen så er det elevene kommer. Ja. Så, men lærerne har holdt på noen dager. Der, der det. Og dette er altså en offentlig skole. Det er en offentlig skole som har bygd litt stort, sånn at det er ledige lokaler. Så da er vi heldige å få lov til å leie 3 klasserom. Så bra. Overdimensjonert av Nordre Follo kommune. De sier det. Her får vi litt daglig trim. Og da er vi på vei opp i andre etasje. Da skal vi i andre etasje. Skal vi inn her. Og her skal dere holde til. Ja. Fortell om skolen da. Jo. Skolen fikk jo sin godkjenning fra Utdanningsdirektoratet i januar 2021. Og så har det vært en arbeidsgruppe som har holdt på å jobbe for å få dette her i stand. Og kanskje den største utfordringen er å finne et egnet lokale, både her og i Oslo. For det er jo ikke bare, du skal jo ikke bare ha rom, du må ha en skolegård og litt utearealer, og det skal helst være regulert til undervisningsformål. Men det fikk vi her, og det har vi fått også i Skådalen. Skådalen ligger i Holmenkollen? Ja, litt sør for Holmenkollen, i Østeraker. Så der skal vi være på samme område som Norlight, som er den internasjonale skolen i Oslo. Frud, hva er forskjellen på en kristen, privat barneskole og en offentlig skole? Ja, en kristen skole er jo godkjent på et trosgrunnlag. Vi har Bibelen som grunnvoll, og det kristne verdigrunnlaget er veldig synlig. Vi ønsker å være en tydelig kristen skole. Det betyr at vi har de samme fag og samme læreplan som andre skoler, offentlig godkjente skoler, med unntak av kristendomsfaget, der vi har vår egen plan, eller som vi er de aller fleste kristne skolene følger. Og så er det tydeliggjøringstillegg i forhold til vårt verdigrunnlag i en del av de andre fagene. Men elevene skal opp til de samme eksamener og alt sånt nå. Vi er jo godkjent som en 1-10-skole, så vi skal jo også ha ungdomsskoleelever etter hvert. Men nå starter vi med 1.-5. i Skådalen og 1.-3. her. Ja, nå er vi spent. Ja, nå må du komme inn og se. Nå har lærerne jobbet her i dag for å gjøre det fint. Så her blir hovedklasserommet til elevene våre i morgen. Og da får vi kanskje svar på spørsmålet vi har da. Hvor mange elever har dere fra dag 1? Ja, vi har 4 på dag 1. Ja. Første til tredje klasse? Ja, 3 førsteklassinger og en 3-klassing. Vi ønsker oss flere, og vi regner med at det kommer flere etter hvert. Men alle høye tårn må begynne på bakken, så vi må bare starte. Det som er gøy er jo at vi har ganske mange som har søkt for de neste skoleårene. Og det gir pågangsmot for videre satsning. Så bra. Og at vi vet at det kommer flere de neste kullene også. Er det flere som skal begynne i Oslo på skolen? Ja, der er de 15. Ja, spennende. Så der blir det 1.-5. Ja, nå er jeg rektor på begge skolene da. Så ja, så er det et personale på 6 med meg. Sånn at vi er godt dekt opp på god voksentetthet til sammen på de 2 skolene. Vi prøver å tenke de under ett og samarbeider ganske mye skolene imellom. Det tenker jeg er en styrke også for personalet, at de er en del av litt større miljø. Og at de kan hjelpe hverandre, for det er ganske krevende når du skal undervise i de fleste fag på flere trinn samtidig. Men nå har du helt nyopplyst av lokaler, 1.-3. klasse. Fortell hva som møter elevene dine her i morgen? Ja, i morgen så skal vi først ha en sånn vanlig første skoledag, med litt sånn høytidelig ute med opprop av elever og ekstra velkommen hit. Og så er det lærerne her som har ansvaret for, eller læreren og assistenten som har ansvar for opplegget i morgen, mens jeg skal få lov å ta meg litt av foreldrene. Men med bare 4 elever, 3 førsteklassinger og en 3.-klassing, kommer de til å kjøre mange timer sammen, samme klasserom? Ja, det gjør de jo. Stort sett? Ja, det gjør det. Så er det litt, man kan differensiere underveis også. Og det tenker jeg kanskje kan være veldig ålreit også, at vi har det på den måten. I Skådalen så er de delt i 2 grupper. Geografisk, hvor kommer elevene herfra? De kommer fra den delen av Oslo som er nærmest her. Og så fra Nordre Follo og ja, Vinterbro. Ja. Mm. Så det er skoleskyssordninger og sånt noe som vi setter i gang. Så bra. Mm. Det er bra om man kunne drive fådelt, er jo det at de eldste kan hjelpe de yngste. Ja. Og så kan det være når man går gjennom ting at det er noe som de eldste ikke helt har fått med seg, så kan man jo få ta en liten repetisjon. Og så er det jo i en klasse så er det helt normalt at det er flere nivåer. Og selv blant førsteklassingene våre så er det noen som ikke kan noen bokstaver, noen kan litt, og noen har knekt lesekoden. Og da er det jo flott at det finnes noen som er litt eldre, så man kan henge seg litt på de. Så her blir det individuell tilpasning for alle sammen. Bra. I forkant av skolestart har det vært en del støy, både politisk og i lokalmiljøet, på at det kan bli en type dere-og-vi-problematikk. Hvordan løser dere det? Nei, vi gjør så godt vi kan i forhold til det, og viser at vi er alminnelige mennesker, selv om vi er kristne. Så retter vi oss etter de ønskene til de som er på vertskap. Hvordan vil det fungere i praksis i dagliglivet her på skolen? Ja, her har det vært et ønske at vi skal ha våre egne friminutt. Da kommer vi til å gjøre det. I Skådalen så har det vært et ønske om at vi skal ha friminutt sammen med den skolen vi bor sammen med. For der er det en internasjonal skole som dere deler skolebygg sammen med? Ja. Ja. Mm. Så vi tilpasser oss de lokale forhold, for å si det sånn. Ja, men det kommer til å gå bra. Ja, det tror jeg også. Ja. Så tror jeg det handler om å bli litt kjent og ja, bli trygg på hvem vi er. Mm. Bra. Den beste reklamen er jo fornøyde foreldre og elever, og det har vi ikke før vi har startet opp. Det er sant. Så vi skal lage en kjempeskole. Her skal det være veldig god undervisning. Vekt på kreativitet og lek. Masse musikk, kunst og håndverk, ja. Det blir veldig bra, og de lærerne er veldig optimistiske og gleder seg til å starte nå. Og så skal jo selvfølgelig det kristne innholdet være tydelig i naturlige situasjoner. Det er det som er så bra med å gå på en kristen skole, at du liksom trenger ikke å liksom tenke at du har Jesus i lomma og kan kikke på han en gang iblant. Men han er der hele tiden, og det er naturlig å snakke om Jesus også. Hvor har du som rektor hentet lærerkrefter til denne skolen og den i Oslo? Oi! Det er litt forskjellig, ja. Så vi har vel noen som tilhører Jesus Church, som også er eier av skolen. Og så er det andre kirkesamfunn og landsdeler. Og, ja, det er en blanding, men en god gjeng, forskjellige. Men det var veldig spennende på mandag når vi møttes første gang. Men jeg gikk hjem med et smil om munnen og tenkte, dette var... ulike brikker som ble lagt sammen på en god måte. Og de har allerede funnet tonen og jobber godt sammen. Så det er veldig moro. Fint. Mm. Har du eget kontor? Ja, jeg har eget kontor, ja. Få se da. Jeg har faktisk ett på hver skole. Så... Skulle jo hatt et halvt på hver skole kanskje, men... Her blir mitt kontor nå. På denne skolen, ja. Midt i hjertet av skolen. Men fortell litt, hvorfor er du kristen? Oi, jeg er kristen fordi jeg vet at Jesus døde for min skyld og tok min straff på seg, og at jeg skal ha fått lov til å ta imot han. Og han er en trygghet i hverdagen min, han er den som gir meg håp for fremtiden, og som gir meg motivasjon for livet og tjenesten. Lykke til med skolestart da. Jo, takk for det.